changes. Alright, bottles on me, long as someone drink it. Never drop the ball, fuck it, y'all thinking. Making sure the young money ship is never. Соло. Nei, hva heter det? Trommevirvel. Velkommen til ny video. Som dere så slapp jeg Luke hos mormor og Besse. Han skal være der til Katti kommer hjem fra jobben nå. Jeg er på vei ned til Sandefjord til konkurransen der gutta skal stille. Og alle gutta dro tidligere i dag. Men jeg var nødt til å vente ettersom Katte jobbet, og ingen kunne passe Lukas. Men roadtrip alene, det er helt alright. Denne videoen her tror jeg kommer til å bli ganske langt, tror jeg. For jeg kommer til å filme litt fra i dag, og så kommer jeg til å filme sikkert ganske mye fra konkurransen i morgen. Så yes da, jeg får bare slappe av og kjøre og kose meg på veien. Men så er jeg nødt til å stoppe og få i meg noe mat, for jeg er ganske sulten. Så ja, go roadtrip! Sin mandalt, så da må jeg preppe min. 5 skis og en pomfri. Sånn skal jeg da. Nå er jeg litt igjen av kjøreturen før jeg er fremme på hotellet. Jeg er spent på å se rommet, se hotellet. Så, snakes, in the hotel. Og der har jeg kommet meg på hotellrommet vårt. Simen og gutta dem er ute nå, de har ikke kommet enda. Og jeg sjekket inn i resepsjon og fikk beskjed om at vi har blitt oppgradert. Vi hadde egentlig bare et simpelt hotellrom. Så da tenkte jeg å vise dere rommet vi har fått da, eller leiligheten da, som vi har fått. Starte her. Ja, ok. Vi kjører noe musikk i bakgrunnen siden det blir sånn tight hvis jeg skal dra og snakke sånn, så play some music. Så stor for meg og Simen. Så nå skal jeg spise ferdig McDonald's min før Simen kommer. Så da snakkes vi etterpå. Det der er huset, skråstrek, leiligheten de andre gutta har. Kommer inn denne døra. Bedroom, bedroom. Bathroom. Enda et bathroom. Så opp trapp her, og så er det stua og kjøkken. Så her er det stemning. Før det smeller i morgen på konkurranse.
Hey! Gutta stemning! Hey! Så nå skal vi bare bli drita, så ses vi på leiligheten til meg og Simen etterpå. Og da var vi ferdige å bli drita. Nei, vi ble ikke drita. Vi bare satt og koste oss. Andre gutta drakk litt vin, så da måtte jeg kjøpe meg noe sider og noe shaker. For å være med litt i gjengen. Nå og jeg og Simen kom oss tilbake til vår leilighet, som jeg viste i stad. Skal se resten av Paradise-episoden. Simen har ikke sett den enda, så jeg må ha på ørepropper så han ikke hører hvem som går ut. Klokka er så mye som... Nei, klokka er snart ti. Ti på ti. Vi skal sove nå. Jeg kommer ikke til å sove enda. Jeg får ikke sove så tidlig. Nei, fin på et eller annet. Så... Tror jeg vi sier goodbye. Før i morgen, da det virkelig skjer. Da det showday, gutta klare, gutta ser bra ut. Og jeg skal heise om faen på gutta. Og jeg skal være støttende backstage i morgen. Så da ser vi i morgen hva som skjer. Natta, natta, natta. Herregud. Våknet akkurat. Kjempetrøtt. Men god morgen. Akkurat våknet nå. Og våknet til denne herlige, fantastiske utsikten. Havutsikt fra rommet. Det dårlig med sol. Nå skal vi chugge dette her, og så skal vi gå på frokosten. Da ses vi på frokosten. Og der var vi tilbake fra frokosten, og vi hentet frokosten vår. Nei, vi har ikke gått enda. Men vi skal seriøst på frokost snart. Nei, vi må det. Jeg har vært lov til halv fem. Hvorfor det egentlig? Jeg våkna til ikke utdøra, men jeg orket ikke reagere. Her har vi steak. Jokken, du klar for i dag? Nei. Det greit. Glenn, klar? Ja, kjempeklar. Dritbra. Alt klar. De skal ikke med. Bra da, jeg heier på dere gutter. Bra. Tar så mye mat. Her er gutta preppa, vet. Klare. Fant ut at vi plutselig fikk litt dårlig tid. Vi må bare kjappe oss gjennom frokosten, og så må vi få dra bort. Da tror jeg ikke det blir noe filming før der. Kom til sin betaling, venter på tegning. Skal gutta pumpe opp. Fått meg sånn heftig pass. Så ja. Nå vi i gang her. Hæ? Bli med å hente Siren. Ja, vi skal hente Siren. Da er gutta ferna. Brune og fine. Hæ? Nei, det ser bra ut. Faen, nå er du klar. Du er jo det. Er det? Ja, vi kan se da. Helt konge. Blir bra dette.
Nei, man har fokus på meg. Nå ligger vi og chiller den. Gutta blir sminket. Jeg ligger og karber opp litt. Klar for show. Litt smash. Hva det, kjøkken? Kjeft da, du skal få sånn her etterpå. Ja. Så. Stekmann jævla nervøs. For de andre. På den sveien, det jeg også. De andre sier ikke jeg nervøse. Men det rart. Jeg nervøs selv. 10 over 11. Da det 1 time og 20 min til de jeg får Simon skal på først. Så vi får ligge her og vente. Jeg kan bare ta Er du klar? Jeg veldig klar. Alright, bottles on me, long as someone drink it. Never drop the ball, fuck it, y'all thinking. Making sure the young money ship is never sinking. About to set it off in this bitch, Jada Pinkett. I shouldn't have drove, tell me how I'm getting home. You too fine to be laying down in bed alone. I could teach you how to speak my language, Rosetta Stone. I swear this life is like the sweetest thing I've ever known. About to go Thriller Mike Jackson on these niggas. All I need's a fucking red jacket with some zippers. Super good Smitto, a package of the... Woohoo! Start med 33, Christer Andersen, Harald Fyld. Bra, Simon! Kvart ved ringe høyre. Nydelig, Simon! Bra, Simon! Stå bra, Simon! Den din! Bra, Simon! Bra, Simon! Den din! Helt bra! Nydelig, Simon! I did it overnight, it couldn't happen any quicker. Y'all know them, well fuck it, me either. We'll point the biggest skeptic out, I make them a believer. It wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds, but I should be throwing ones, bitch, I run it, I change it. One thing about music, when it hits you, feel no pain. And I swear I got this shit that make these bitches go insane. So they tell me that they love me, I know better than that. It's just game, it's just what comes with the fame. And I'm ready for that, I'm just saying. But I really can't complain. Everything is kosher. Two thumbs up, Eva and Roper. I really can't see the end getting any closer. But I'll probably still be the man when everything is over. So I'm riding through the city with my high beams on. Can you see me? Can you see me? Get your vibes in on. Y'all just do not fit the picture. Turn your widescreen on. If you thinking I'm
Bra, Simen! Bra, Simen! Og da har vi kommet oss tilbake til Vestfossen, hjem fra Sandefjord. Som dere så, så var gutta jævlig bra. Jeg jævla stolt av alle sammen. Jeg synes at de klarte seg dritbra. Selv om plasseringene var ikke så, var ikke så bra som vi hadde håpet på. Men det burde ikke vært de plasseringene som vi fikk, heller ettersom vi fikk mest sannsynlig, jeg vet ikke alt enn hva som har blitt trekt, det får vi vite litt senere. Men blant annet at gutta hadde for kort shorts i forhold til hva kravet var. Og ja, annet vet vi egentlig ikke helt. Det som var aller mest overraskende var plasseringen til Simen. I hvert fall mine øyne så var Simen i hvert fall blant topp tre, synes jeg. Og det, jeg vet, flere også synes at han var blant de beste der. Men enda så ble det ikke helt sånn dessverre. Og det er bare så sinnssykt irriterende. Og det er så bullshit. Så, ja. Jeg synes i hvert fall at det var jævlig bra. Jeg synes det var bra, Simen, jeg har ikke sett på. Du var dritflink, og jeg er stolt av deg, og jeg er stolt av de andre gutta. Jeg synes at alle tok seg bra ut. Så nå er det bare ikke miste motet og holde det trøkket fortsatt oppe inn mot Oslo om to uker, og så bare naile det helt der. Får vi passe på å skaffe noen lengre shortser og se på hva gutta ble trekt på her. Så prøve å bare forbedre det inn mot Oslo, så satser vi alt der. Men jeg synes det var jævlig artig å få. Jeg har aldri vært på noe sånn arrangementopplegg før, så det var dritgøy. Så nå skal jeg hjem, jeg skal chille, og jeg skal hjem til Lukas. Det blir gøy. Savner alltid Lukas om han er borte fra han. Og Katti da, så klart. Savner hun litt da. Jeg er så sliten da. Ta på å være ute på tur. Styre på. Der. Nå er jeg med. Det var deilig. Egentlig skulle jeg trene i dag og skal push day, men jeg er så sliten. Jeg tror ikke jeg orker det. Så jeg håper dere likte videoen. Altså pris på om du hadde gitt videoen en tommel opp. Og jeg har satt pris på om du hadde abonnert på kanalen min. Det var hyggelig. Her nærmer vi oss 200. Skal vi faktisk se hvor mange abonnenter vi har for tiden. 188. 12-1 så er vi på 200, og da tenker jeg at på 200 abonnenter så da må det skje et eller annet. Akkurat hva har jeg ikke bestemt enda. Men om det blir noen, kanskje vi kan kjøre en liten giveaway på et eller annet. Tenker vi gjør det. Må jeg finne på en ganske bra premie. Jeg lover det blir bra premie. Eller bra giveaway da, eller hva jeg skal kalle det. Så ja. Så tror jeg vi bare avslutter her. Som sagt. Jeg hadde satt pris på om du likte videoen. Satt pris på om du abonnerte på kanalen min. Og så vil jeg, nå vil jeg faktisk si at gå subscribe på Simen. Han fortjener en subscribe nå. Så gjør det. Så snakkes vi i neste eller en helt annen video.